Det er klart for Bjerke, den i mine øyne den fineste V75-omgangen som er gjennom hele vinteren. Det er utrolig gode hester som starter, og gode svensker, gode dansker, veldig gode norske hester. Så dette er en dag jeg synes alle som kan burde ta og dra til. Det er en helt klart noe å anbefale. Det er utrolig fine løp. I den første avdelingen så tror jeg når Fortvek hest nummer 7 spinner til tet. Bjørn Gop, perfekt spor, god hest. Jeg tror den får tet, da tror jeg fort det kan være en vinner hest nummer 7, Farok BR. Den har gått veldig god løp, vant sist, er en god hest, og Toro blir brukt en del, og jeg tror han kan få tet i dette løpet, og da kan mye være gjort. Men jeg ville hatt med flere hester her. Jeg har drag i løpet, hest nummer 11, Olsen Deal, som Kai og Johansen skal kjøre for Flemming Jensen. Flemming Jensen er alltid gode hester, Kai er en god kusk, og kan voltesystemet og alt, og jeg tror den hesten kommer til å nå veldig langt fram, og den har jeg tro på. Hest nummer 13, Making Low, som Robert Berg har, er en god hest som helt klart må påbongen. Den er god og sterk og tåler å gjøre mye selv, og Robert Berg står ikke med lua i hånda, han kommer til å kjøre fremover, og den hesten må helt klart med. 14, Victory Kostgaard, som Flemming Jensen trener og kjører selv, den er en god hest, den har jeg sett i løp, og Flemming har alltid gode hester, og kommer normalt sett med en hest han har tro på han kan vinne med, som står på langt tillegg, men jeg tror den kommer til å nå veldig langt fram. For de som også vil ha med en hest som ikke er så mye spilt, per nå i hvert fall, er hest nummer 15, Want for All Face. Det er en bra hest Jeppe Juhl har der, og hvis alt blir riktig, hvis det blir veldig kjøring i løpet og mye trøtte hester, så kan 15, Want for All Face komme. I andre avdelingen synes jeg det veldig åpent. Her hadde jeg bare strødd på det jeg kunne. Og det gode hester, men som sagt veldig åpent. Min favoritt er faktisk hest nummer 5, Trinity Lux, som Wim Pahl har. Det er en kuske jeg har sånn som får og trener oss. Og ofte er gode hester, og den hesten har jeg sett. Den er bra, så min klar favoritt i løpet, men et løp jeg ville strødd på så mye som det går. I tredje avdeling kommer Daniel Sikreste vinner ut. Han er Norges beste hest, han er en fantastisk hest og en av verdens beste hester, og jeg tror han vinner hest nummer 5, Lionel. Han har vært helt fantastisk. Sist gang ble det litt feil underveis og et ganske hardt løp for hans del, så enda sto han på flott, og jeg var imponert over hesten i det løpet. Han kommer til å gjøre det fantastisk bra i vinter, og forhåpentligvis vinner han Prix d'Amérique. Denne hesten den vinner lett etter løpet. I fjerde avdeling så er normalt hest nummer 1, Global Takeover, vinneren. Han har fått et perfekt spor, han er rask i vei og leder normalt hver meter. Men jeg ble imponert, selv om han står et dårlig spor, av nummer 8, Always on Time på over sist. Tom Erik kjørte et veldig godt løp, synes jeg, og sendte i vei imellom, og overrasket Konrad Lugauer som satt i tet da og blåste forbi dem. Og han svarte sikkert opp, du skal ha en god hest for å vinne etter et sånt løpsopplegg på over en torsdag, og den må helt klart med, synes jeg selv, for et dårlig spor. T-Seal Kronos, en god hest som kan få løpet sitt bakfra, og blir det tempo i front, så speeder den fort. Kan den komme fort bakfra. Nummer 9, Fernando, er min store luring i løpet. Den kommer ikke til å være spilt i det hele tatt. Som sagt, møter jo bedre hester enn noen gang, men en hest som er god. Han kan ligge på rulle, og fra spor 9 her kan det bli helt perfekt. Han har som regel ofte en veldig speed å by på, men han har aldri møtt så gode hester, men jeg ville helt klart krysse for 9, Fernando. I det femte løpet gleder jeg meg veldig til å kjøre Emil Abros igjen. Han er en fantastisk hest som har hatt pause og operert ut et griffelbein. Han gjorde noen helt rå innsatser, men han har fått spor 8, og det er en hest jeg har veldig tro på fremover, og vi har høye forventninger til, så jeg kommer til å tape fra start og kjøre kun oppløpet til slutt, og håper da at hesten skal ha full spennende omvål, og med tempo og sånn så kan alt skje, men det kommer til å bli et defensivt opplegg første gang ut. Han har mange storløp han skal gå fremover, og det er en hest jeg er veldig glad i som skal vare lenge, og da må man kjøre litt snilt innimellom, og det kommer til å gjøre i det løpet her, for at han må få et løp i kroppen. Så jeg velger å ta banken på hest nummer 1, Noble Amok. Den har fått et perfekt startspor, hesten med best form, og form slår ofte klasse, og det er en god hest på klasse også, men jeg tror det er hesten med best form, og jeg tror den vinner. I sjette avdeling blir det jo veldig spennende å se to Ferrari BR. Han har vært helt fantastisk, han er en av Norges beste hester, og han tåler å gjøre masse selv. Jeg er litt usikker på hvor han havner fra start. Han er jo et perfekt spor i spor 2, men om han får tet eller hva han får, kanskje Oleg velger å kjøre litt på sikkerhet, så han er jo så god at han
Nei, men uansett. Men nå møter jeg en bedre hest enn jeg noen gang har gjort. Hest nummer 3, Low Matters, en veldig god hest som, som hun kom for å selvfølgelig ha ambisjoner om å vinne. Team Muscle Hustle jo en Robert Berre som har gjort utrolig bra og har jo vinnet mot verdenseliten, så Ferrari Bear kommer ikke til noe lett løp, og jeg ville også spille for hest nummer 5, Unicorno SLM. Den veldig god på sprint og veldig rask i vei, så det tror jeg fort vekk av T-testen, og den springer fort på en sprint på Berke, så det min store luring i løpet. I det 7. avdeling synes jeg det Aksel Jensens hoppavdeling, og det i mine øyne veldig åpent. Den beste av de norske vel hest nummer 1, Madeleine LTC. Den har vært veldig bra og vært med i toppen av årgangsløpet sammen med Ice 11 L, men 5 bikini TP-hjul, veldig bra hest som skal være favoritt. En hest jeg liker godt, det hesten som står i et dårlig spor, men den bra. 8 Bugatti Brick, Timo Nurmos har alltid sterke og gode hester. Bjørn god på den, så det helt klart spennende. Jeg ble imponert av 7 Ladiva Rossi sist, står i et dårlig spor, men gikk utrolig bra på Berke sist etter en rask første runde. Og hest nummer 10, Udessa Degli Dei. Den et rart navn, men det en bra hest, men som helt klart de kommer til Berke som de tror de kan vinne og siste hesten jeg ville hatt med Johan Untersteiners 3 Unrestricted, tror jeg han heter. Men det den hesten jeg har sett, og den bra. Han har flere hester med i løpet, han velger å kjøre den selv. Det disse hestene jeg har mest tru på, men har man råd til å ha på flere, så vil jeg faktisk ha det. Det løpet der synes jeg veldig åpent, men dette de jeg tror på. Så får vi se om det stemmer det jeg sier, men i hvert fall jeg tror veldig tro på dette her.